får se om Dino får seg en gol før det her ferdig i dag, da. Menes. Kan du utfordre Markus Menes? Gjør det, plutselig du blank Menes, og så plutselig skårer du mål. Menes. Siste stall, Menes. God fot. Ser vi hvordan de flytter opp igjen. Adam Andersson opp som venstre ving, Even Hovland ut.